sammen, og godt nyttår! Ja, som dere vet så har jeg jo lovt at jeg skal bli mye bedre på YouTube og vlogge og filme mye mer i år, så jeg skal prøve så godt jeg kan. I dag skal meg og Alexander på spa. Vi skal ha oss en sjokoladespa på Albatross Spa, som ligger i Sveio. Så nå sitter jeg egentlig bare og venter på å hente Alexander, og så begynner denne her deilige spaen vår, altså, så får vi se. Hallo! Takk for det! Da venter vi på oss å få badekoppene og tøflene våre. Det, ja. Er du klar? Veldig klar. Tung dag, så dette er perfekt. Så her har du vann, nøtter, frukt, te. Her har vi fått en liten sånn velkomstdrink, og her kan du slappe av da, og nyte det. Da har vi fått oss morgenkopper, eller sånn badekopper og tøfler. Så på 1, 2, 3 så må vi skifte. Og ta-da! Kom, så skal du få varme i spaen. Nå har vi akkurat vært i Norge, steambad. Det var helt sykt. Wow! Oh my god! Smoothie med litt sjokolade. Ja, god. Ja, wow! Du kommer til å elske den. Nå skal vi ha rasol, hva den heter. Og så skal vi ha sjokolademassasje. Da har vi akkurat tatt 45 minutter massasje. Det var helt vildt godt. Og så i tillegg så har vi massert oss med sjokoladeolje. Og ja, det anbefales. Eller hva sier du? Da skal vi kle oss, og så skal vi hit.